President. Norge har altså vært tilknyttet det europeiske arbeidsformidlingsnettverket EURES gjennom EØS-avtalen i 26 år. EURES er primært et samarbeid mellom de offentlige arbeidsformidlingsetatene i EØS-land, og Norges deltakelse forvaltes av NAV. Samarbeidet omfatter rekrutterings- og formidlingstjenester for arbeidsgivere og arbeidssøkere i hele EØS-området. Det vi gjør i dag er å oppdatere dette regelverket, som altså de offentlige arbeidsformidlerne forvalter. Og dette er en merkedag i Stortinget, for første gang på 3 år så sier jeg at jeg er helt enig med representanten Grande. Helt enig med representanten Grande når han sier at dette vil føre til både bedre regulering og mer åpenhet og tryggere for arbeidstakerne. Selv om det nå legges til rette for flere arbeidsformidlere kan bli en del av EURES-samarbeidet, som private arbeidsformidlinger og ideelle organisasjoner, så må disse godkjennes i hvert eneste land. NAV vil ha ansvaret for godkjenningssystemet i Norge, og de nasjonale godkjenningssystemene skal sikre at arbeidsmobilitet bygges på respekt for det enkelte lands arbeidsmarkedslover. Å omtale dette som å legge til rette for ukontrollert arbeidsinnvandring, slik som saksordfører kommenterer, faller på sin egen urimelighet, president. Norske virksomheter rekrutterer hvert år mange fra EØS-området når de trenger kompetanse og arbeidskraft som ikke er tilgjengelig i Norge, og vi er helt avhengig av denne arbeidskraften. Som norske borgere så kan vi selvsagt også søke jobber i Europa, og vi ser på dette som en gode for den enkelte. Målet bak ideen om friere bevegelse av arbeidskraft, ikke ukontrollert, friere bevegelse, er jo å gi folk muligheter for arbeid. Og da er det jo fint om vi forenkler, forbedrer og oppdaterer muligheten for nettopp dette, ved at arbeidssøkere og arbeidsgivere nå får bedre tilgang til informasjon om stillinger, CV'er og søknader, som altså ikke er noe nytt, men har vært gjort på en veldig komplisert og uoversiktlig måte i de 26 årene dette har vært virksomt, og at EURES-portalen er modernisert med automatisk matching mellom ledige stillinger og søknader i de forskjellige medlemslandene. For meg så virker dette mer som at 2010 ringte og ville ha portalen sin tilbake, men små skritt fremover er også fremskritt, president. President, det er selvfølgelig masse å problematisere inn i arbeidsinnvandring og arbeidsformidling i EØS-området, og det kommer vi tilbake til i en senere sak i dag, men dette dreier seg ikke om det. Denne forordningen gir ingen nye materielle regler på arbeidsmobilitetsområdet, men fornyer regelverket knyttet til fri bevegelse om arbeidskraft innenfor EØS. De økonomiske og administrative konsekvensene er begrenset til utviklingskostnader for IKT-løsninger på rundt 15 millioner kroner, noe som ikke trenger en ekstra bevilgning, men som kan tas over tid og dekkes av eksisterende budsjett. At saken ble sendt med kort høringsfrist kan jo selvfølgelig være, som saksordfører antyder, et tegn på en nasjonal konspirasjon mot demokrati og undergraving av arbeidsmarkedet av organiserte høyrekrefter. Eller at det er, som vi sier i vårt saksfremlegg, denne forordningen gir ingen nye materielle regler på arbeidsmobilitetsområdet, men fornyer regelverket knyttet til fri bevegelse av arbeidskraft innenfor EØS. De økonomiske og administrative konsekvensene begrenser seg til utviklingskostnader for IKT-løsninger på rundt 15 millioner kroner, noe som kan tas over tid og dekkes av eksisterende budsjett, president.